Biskoperen, på mandag går Norge til valg til urnene. Har du et budskap til norske katolikker i den forbindelse? Ja, jeg har et veldig enkelt budskap, nemlig at vi går til valglokalet og stemmer efter egen samvittighet og bevisning. Våre katolikker er kanskje spesielt spennende. En stor del av dem har flyktet fra diktaturer. Og de har da flyktet til et land hvor de efter hvert har fått stemmerett. Det bør være et ekstra incitament.